Ja, du Harald, nå vi klar for bybrannvandring. Bybrannvandring. Ja. Er du sluttet med bybrannvandring, nå spør alle meg. Er du sluttet med bybrannvandring? Nei, ikke sluttet med bybrannvandring, men han Sindre har overtatt lederskapet. Og så er det 364 andre dager i året da vi går på byvandring. Men du, hvor tid var første gangen? Ja, dette blir stadig gjentatt, et gjentatt spørsmål. Jeg tror det var i 75 at han Einar og jeg, nei, 74 at han Einar og jeg, Einar Gustafsson, gikk i byen alene, vi to. Og så neste år begynte vi å organisere oss. Gikk dere helt alene første gang? Ja. Så tenkte vi, dette her må jo andre få være med på. Og så inviterte vi med oss våre nærmeste. En 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stykker kanskje. 10. Og etter det så har det ballet på seg. Ja, det har gått bedre da. Og en som har gått ganske mange ganger, det er du, Jan Arild. Ja. Hvor mange ganger har du vært med? Det er 30 gangen i år. Jeg begynte i 1986. Jeg ville gjerne begynt før, men jeg kunne ikke begynne før på grunn av at hjemmepasset datteren min var lite, vet du. Ja, så nå er du jubileum, du? Jeg har holdt på hele tiden, uten å ha brukt av det eneste år. Har du jubileum, da? Vi har det, ja. Samme posten hvert år med kirka. Har vi ladda? Ja, ja, ja. Har du ladda? Ja, jeg har klart. Er du klar? Ja, ja. Er du klar? 1, 2, 3! Natt til lørdag den 23. januar 1904 klokka 2.15 signalisertes brand fra signalkassen på Frelsesarméens lokale i Kirkegaten. Noen sekunder efter observerte tårnvakten åpen ild i retning av Nedre Strandgate. Ilden slo med en gang ut i flere meter høy lue, og omtrent samtidig kom melding fra signalkassen på Krosbys sjøpakkhus, den kasse som lå brannstedet nærmest. To brannskudd ble straks avfyret. Vent, jeg går over til kefir, folkens. Er vi klar?